Ja, pris Gud. Ja, men da er vi samlet igjen. Og i kveld så er det altså siste del av denne meget, meget viktige dagen i Bibelen, som heter den 14. dagen i måneden Nisan. Og det er historiens mest dramatiske dag. Alt som skjedde innom de 24 timene denne dagen har en enorm betydning. Nå er det bare slik at vi tror at dette dreier seg om to dager. Fordi at vi deler jo dagen etter vår måte å gjøre det på, klokka 12 om natta. Da slutter dagen, og så begynner en ny dag. Men sånn var det altså ikke i Bibelens dager. Da begynte dagen ved solnedgang, og så fortsatte den gjennom hele natta og hele neste dagen, frem til solnedgang igjen. Og i går ved solnedgang så begynte den dagen som vi fremdeles er i, og som vi nå går inn i slutten av. Så noen av dere leste kanskje det som jeg skrev da, på Facebook, som en liten artikkel om hvor viktig den dagen er for meg. Av alle årets 365 dager, så er denne den viktigste av alle dagene. For det at den er fastsatt etter Bibelens egen måte å regne på, og det er meget viktig. Det er også den eneste av de gammeltestamentlige høytidene som ble direkte overført til det nye testamentet. I det Jesus, da han bringer frem påskelammet, så sier han etterpå, når han bringer frem den nye paktens måltid, så sier han, gjør dette, hva er dette med å bryte brødet og dele kalken, drikke kalken, gjør dette så ofte, hvor ofte, så ofte som dere gjorde det med påskelammet, en gang i året. Han sier, gjør dette. I grunnteksten står det, fortsett å gjøre dette. Så ofte som dere gjorde det. Det minner meg. Derfor så hadde vi en underbar liten nabbe her i går. Vi var bare, du kunne telle det på tre fingre, men allikevel så hadde vi en underbar stund i Herrens nærhet og delte nabbesmåltid. Men nå skal vi konsentrere oss om et par vers fra Lukas evangeliet. Lukas evangeliet, det 22. kapittel. Og det er jo slik at påsken det fikk frem to ting. Så elsket Gud verden. Det er den ultimate kjærlighet som kommer frem i påsken. Gjennom Jesu fullbrakte verk på Golgata. Han døde for oss. Og det er utelukkende av den grunn at jeg kan stå her i kveld. Og at du som er troende kan sitte og glede deg sammen med meg over det som hendte denne 14. Nisan for snart 2000 år siden. Men det var også den dagen som det ultimate hat kom frem. Gud demonstrerte sin kjærlighet på den mest ultimate måten, og Satan demonstrerte sin ultimate hat i det han faktisk ønsket å ta livet av Gud selv. Det var hans store tanke, få tatt livet av Gud selv, så han kunne ha eneretten til å styre og sitte på tronen. Men nå skal vi lese der et ledd i dette, i et 22. kapittel i Lukas evangeliet, og der står det i det 47. verset. Mens han, altså Jesus, ennå talte, se, sier han. Da kom en flokk, og han som hette Judas, en av de 12, gikk foran dem og trådte nær til Jesus for å kysse ham. Men Jesus sa til ham, Judas, forråder du menneskesønnen med et kyss? Det er nå altså midnattstid, og det er kaldt. Bibelen sier i en annen setting og fremstilling denne kvelden at det var kaldt denne natta. Og da er det i denne kalde midnattstimen og natta, og i mørket, så hører du tramping av soldater som kommer marsjerende inn i Getsemane, denne fredelige stedet, hvor Jesus ofte var sammen med sine disipler i bønneundervisning. De hører tramping av soldater, de hører rasling av deres sverd, og de har sine batonger, de har sine køller med seg, som det står i vår Bibel, sine stokker. Og de kommer med sine lamper og sine fakler, så kommer de frem der i nattemørket. Det er utrolig
hva Satan kan få et menneske til å gjøre. Det behøver vi ikke bare gå til Bibelen for å se, men det kan vi se rundt omkring i vårt eget samfunn. Det kan vi se i verden i dag. Det er utrolig hvilken makt Satan har til å skru rundt alle tankene ifra alt som minner om renhet og sunn fornuft og god tanke, og over til det mest ondskapsfulle og mest reale som mennesker vel kan få til å gjøre. Og hvor utrolig fort, som den beretningen også gir oss et bilde av, hvor utrolig fort en disippel og en venn av Jesus, en venn av evangeliet, en venn av sannheten, kan skifte fra den ene til den andre siden. Der står i Bibelen at under nadværen av alle steder og av alle opplevelser, under nadværen, det helligste samfunn og måltidet, så er det at der står Satan for inn i Judas. Satan for inn i Judas. Satan er en frekk djevel. Den gangen som guttenfaren kom til møte med gutten sin, som ble kastet i ild og vann, fordi at han var syk, hadde månesyke, han hadde disse anfallene, så er det at like for Jesu føtter, frekt tar Satan og kaster han i bakken. Men det ble også det siste kastet. For der er det at Jesus, han reiser han opp og gir han tilbake til faren, sprell levende og frisk. Men her er det altså at Judas, han kommer i nattemørket, han er nå herfører, og han er leder for en gruppe som var tidligere, ville han ta, ganske ukjent for ham. Nå har han plutselig blitt herfører for en avdeling med soldater. Det er religiøse soldater, for de hører til garden, som hørte til presteskapet, typosfresten. Så nå er det plutselig at Judas, han er blitt en leder for dem. Han er blitt en leder for dem. Det er antagelig mennesker som han før var i opposisjon til. For som disipler av Jesus, så møtte de motstand fra de religiøse, og ifra disse, men nå er de plutselig blitt hans arbeidskamerater. Og så er det vi finner her at han som hadde tjent Jesus i 3,5 år og hatt disse som sine motstandere, nå er han ikke på Jesus side, men nå er han blitt en motstander, og nå leder han altså en bataljon av mennesker som skal fange denne mannen som Bibelen kaller veien, sannheten og livet. Så er det at han griper, han går frem nær inn til Jesus, så nær han kan komme. Fordi han akter å gi henne et kyss. Fordi han har gjort en hemmelig avtale, at han som gir kysser, han er det der skal gripe. Og da er det når han kommer der, så roper han ut, vær hilset, rabbi. Og så er det der står at han gir en kommando, grip han, og før han til et sikkert sted. Før han sikkert bort. Altså grip han, og la han ikke slippe unna grepet, men før han sikkert bort. Det er nesten som man skulle ikke tro at det var sant. Det står i så kontrast til alt vi forbinder med en som en gang har vært en Jesu disippel. Ja. Så kan man stille seg det spørsmålet, kunne et kyss være mer malplassert enn dette? Kanskje de andre disiplene, eller de tenkte. Judas, han har jo ikke vært med her i Getsemane hage. Han har ikke vært med her. Men kanskje han kommer på bedre tanker, og kanskje er han allikevel med oss. Kanskje er han, nå kommer han og kysser Jesus, og Jesus sier, hvem? Hvorfor er du her? Men han kunne kanskje, jeg sier ikke at han gjorde det, men han kunne kanskje lure dem. Men Jesus kan han altså ikke lure. Vi finner også andre merkelige uttrykk for kjærlighet. Og vår kjærlighet til Jesus kan gi mange merkverdige uttrykk som man kan etterpå undres på. Men Peter i sin kjærlighet til Jesus, så griper han et sverd, og så slenger han det sverdet imot huet på en stakkars mann der, som var altså en tjener til en som heter Markus, som var i følge der. Han slenger et sverd, og så, han har sikkert tenkt å kappe huet han, det forundrer meg ikke, men han sneier øret på han. Og så er det at Jesus ser dette, og så plukker han fra bakken opp øret, kanskje blåser han og rusker det, og setter det på plass igjen, og så er fyren helbredet. Er ikke det godt at Jesus også skjønner at vi av og til i kjærlighet kan gjøre ting som er litt malplasserte å gjøre? For hadde ikke Jesus grepet inn, og mannen hadde bare kommet med ei øre, ikke to, så hadde nok Peter også måtte møte en meget ubehagelig rettssak. Og kanskje at noen av oss, og du som lytter til, har unngått rettssaker i livet ditt,
fordi Jesus har gått inn og satt forskjellige ører på plass, ja, som du hadde hugget av. Så vi er glad for vi har en Jesus som forstår forskjellige kjærlighetsuttrykk, men det kjærlighetsuttrykket til Judas, det forstår han ikke som noen form for kjærlighet. Så er det at Paulus advarer oss som lever i endetiden. Han sier i 1. Timoteus 3, eller han sier det, at i de siste dager skal det komme vanskelige tider. Og så nevner han vanskelighet på vanskelighet på vanskelighet. Og en av de vanskelighetene som han sier vi får sitt særpreg i endetiden, det er at de som kalles troende, de skal ha gudfryktighetens sinn, men fornekte dens kraft. Han sier det. De skal i 2. Timoteus 3, 5, de skal ha gudfryktighetens sinn, men fornekte dens kraft. Og hva sier han om disse? Disse skal du vende deg ifra. Så er det altså noen som har fått beskjed av Jesus om at de må vi vende oss ifra. Og så må du da vite for din del, i endetiden, hvem er det jeg må vende meg fra, for de har en kjærlighet som Jesus ikke aksepterer. Djevelen hadde hele sitt liv, hele Jesu liv, forsøkt, helt fra fødselen av å drepe ham, prøvde alle slags metoder. Nå er det som at djevelen tar frem den siste pila fra sitt kogger, legger den på buen, og så tar han den Judas, som er en annen pil, og spenner buen for å skyte Jesus med pila si. Men, og han tror at han har alt under full kontroll, og Judas tror jo det, at alt er under full kontroll, og han dirigeres av makter som er inni ham, Satan får inni ham, og han dirigeres nå av makter som han tror er under sin kontroll, men det er djevelen som har overtatt kontrollen over den apostelen og Jesu disippel, som i 1260 dager hadde fulgt Jesus trofast. Og så er det at han bare styres. Akkurat som den svineflokken, husker du? Svineflokken som var der ute i Gergesenes bygder, som var der i nærheten av kirkegården. Og når Jesus, de spurte til Jesus, kan vi få lov til å fare? Kan vi få lov til å fare inn i svinene? Og så er det de farer inn i denne grisegjengen, griseflokken, og de styrter av sted og drukner seg i havet. Slik er det med Judas nå. Han styrter altså av sted, programmert som en zombie. Styrter altså Judas av sted. Men i sitt forsøk nå på å ta livet av ordet, det er jo det som Satan vil nå, han vil ta livet av han som er ordet. Og i det så bruker han altså en av de som skulle være ordets tjener, som i 3,5 år var en tjener for ordet. Men nå bruker han altså Judas til det motsatte. Men det som er at i stedet for å ta livet av ordet, så får faktisk ordet liv ved denne handlingen. For profetordet ble oppfylt, som beviste at Jesus var Messias. Esaias 52, Esaias 53, Esaias 54, Salme 22. Og du kan ta i fleng hele skriften. Jesus sier at dette måtte skje for at skriften skulle oppfylles. Så oppfylte han altså disse ordene som beviste at han var Messias. Han oppfylte de forbildene, kristologien. Han oppfylte det som Josef opplevde. Da Josef ble solgt av sine brødre, som han hadde vært sammen med. Og det grunnen til at de solgte han, det var ren og skjer avvilsjuge. Og det er som regel bakgrunnen for motstanden imot Guds verk og mot Herrens tjenere, det er hvis Gud bruker dem, så kommer alle disse avvilsjuke som skal ta liv av det for at de selv skal komme på sin posisjon. Det er sånn som David. Det er sånn Jesus opplever det her, som David opplevde. Da hans nære venn og medarbeider, Arkitofel, svikter han. Ja. Så har vi for eksempel et par skriftsteder som jeg bare vil lese for deg fra salme 41:10 og 55:13-15. Du kan lese det selv i detaljer. Så kan du se at det er så nøyaktig beskrevet, profetisk, det som Judas gjorde her i sitt forhold til Jesus. For da beskriver han også den mann som jeg hadde fred med. Nå beskriver han mennesker som ble hans fiender. Også den mann som jeg hadde fred med, som jeg solte på, som åt mitt brød. Og da var det nok ikke bare det vanlige brød for magen og for helsa, men det var det brød Jesus serverte av ordet. Som åt mitt brød, har løftet sin hel imot meg. Og sier jeg også, opplevd mennesker som i årevis har spist mitt brød, min forkynnelse, fått åpenbaring i ordet gjennom min forkynnelse. Han sier,
De løftet sin hæl imot meg. For ikke, sier han, er det en fiende som håner meg. Ellers vil jeg bære det. Ikke er det min avvindsmann som opphøyer seg over meg, ellers vil jeg skjule meg for ham. Men det er du. Det er du. Og da vil jeg bare si som en liten parentes, måtte Gud hjelpe oss, ikke de ordene du gjelder deg som sitter og hører på. Men det er du, du som var min likemann, min venn og min kjenning. Vi som levde sammen i fortrolig omgang, som vandret til Guds hus blant den glade høytidsgave. Ja. Jo, profetord ble oppfylt. Zakarias, profeten Zakarias, som altså profeterte ca. 520 år før Getsemane, sier det. Han var til stede i ånden. For Gud er ånd. For Gud er det ikke noen fremtid og fortid, men Gud lever alltid i nuet. Enten det er fremtiden eller det er fortiden. Ja. Han var til stede i dette, og derfor så sier han i det han gir et referat fra det som skjer i Getsemane. Det gir han altså 520 år før det skjedde. Og da står det i Zakarias 11, vers 12-13. Deretter sa jeg til dem, om dere så synes, så gi meg min lønn. Hvem er det som sier dette? Når du leser Zakarias 11 kapittel, så ser du, det er Herren. Grunnteksten så står det Jehova. Det er Jehova som sier det. Om dere så synes, så gi meg min lønn. Men hvis ikke, så la det være. Så veide de opp til meg min lønn, 30 sølvpenger. Da sa Jehova til meg, kast den bort til pottemageren, den herlige pris som jeg, altså Jehova, er aktet verd av dem. Og så tok jeg de 30 sølvpenger og kastet dem i Herrens hus til pottemakeren. Ja. 30 sølvpenger. Det var ikke Judas som takserte Jesus. Det var presteskapet som takserte han. For Judas sa, hva vil dere gi meg? Altså for å forordne han. Hva vil dere gi meg? Hvor mye synes dere det er verd det å forordne Jesus? Så La oss ikke falle så dypt av at vi lar presteskapet bestemme prisen på Jesus. Da ble prisen ganske lav. Verden, den vil fortelle deg, hvis den fikk lov, så vil verden fortelle deg hva prisen er for å selge din hellighet, din renhet, din gudsfrykt, din overgivelse, din avsigelse. Vet du, de ærefulle kirkefedre, frem og rundt, kirkemøten i Nikea og andre steder. De solgte ikke bare noe av sannheten, de solgte all sannhet, og solgte ikke tilbake med noe som helst av sannheten. De solgte alt som hadde med frelse, med dåp, med menighetsliv, med hellighetsliv, med alt som var med menighetsorden, og det ene kunne jeg nevne opp i dusinvis av ting. Det solgte de alt sammen, det var prisen. Hva var prisen? 30 sølvpenger, det var prisen på en slave. Det er bare djevelen som kan få deg til å taksere Jesus som en slave. Det er bare Satans påvirkning av sinnet som kan få dine verdimålere til å synke på sånn et lavmål. Det er du sikkert ganske enig i. Så er spørsmålet, hvor mye har du solgt sannheten for? Hva måtte du ut med for å være med i det som du er med i den åndelige børsen i dag? Vet du hva de gjorde på denne tiden, parallelt med disse tingene og ligge etter? Så er det når Jesus ble fremstilt, vet du, for Pilatus. Så får de et valg, vil dere ha Jesus eller Barabbas? Da var deres verdimål og sunket så lavt. Ja, de sa, la oss få Barabbas fri, og bort med denne, vi vil ha Barabbas. Så sitter kirkeleder og andre igjen med sine 30 sølvpenger i lomma, i form av statsstøtte, i form av fellesmøter, i form av vennskap og kjennskap, i form av innbydelser, medlemskap i broderingen av alle prester og predikanter og offiserer og hva det måtte være i byen. Og så sitter de der i denne, hva skal du si, hykleriske fellesskapet, for det vil jeg kalle det. Fordi de har sånn sannheten. Så dette var den ultimate synd. For det er det, når du leser Matteus 21, som jeg har her, og vers 33-39, så er det at Gud hadde sendt mange voktere til sin vingård. Hans vingård var i Gamle Testamentet, ifølge Jesajas 5, han sier, Israel, det er min vingård. Så han hadde sendt voktere til sin menighet. Så sier Jesus, men til sist, de tok jo livet av alle disse voktere, men til sist sendte han sin sønn til dem, og sa, de vil unnse seg for min sønn.
Men da vingårdsvennene så sønnen, så sa de seg imellom, dette er arvingen. Kom, la oss slå ham igjen, så vi kan få hans arv. Og de tok ham og kastet ham ut av vingården og slo ham igjen. Ut av vingården. Jesus døde på utsiden av leiren, utstøtt av hele det israelske presteskap. Dommen over Judas, den er beskrevet den er beskrevet av David i salme 109 og vers 8. La hans dager bli få. Ja vel, hva betyr det, la hans dager bli få? Altså, la en annen få hans embete. Det er akkurat det samme som de siterer når de skal innsette en ny apostel, Matthias, i stedet for Judas, som nå er borte fra den. Da sier de, la hans dager bli få. De sier at la hans bolig bli øde. La hans dager bli få. Altså, la han ikke få lov til å bo lenge i sin bolig som er legeme. Og det var bare dagen etter, så var hans dager slutt. Da hengte han seg i dette treet, mens tau sleit, og han raset ned i bakken, og innvollene for ut av ham. Så la hans dager bli få, og la hans embete gå til en annen. Slik også i dag, at andre overtar embetet. Og hvem er de andre? Det er de som ikke er svik. Det er de som ikke selger sannheten. De overtar og fører Guds verk videre. Det tror vi på. Amen. Jesus møter ikke Judas med noen fordømmelse. Det er typisk Jesus. Han står bak det som han sier til oss. Elsk dine fiender. Gi mat til. Gi dine fiender å ete, gi dem å drikke. Han viser ikke fordømmelse, men han sier, venn, hvorfor er du her? Ordet venn må ha fått Judas til å stanse opp et øyeblikk og tenke. Ja, men det er jo sant. Nå har vi hatt det mest intime, nære vennskap i 1260 dager og 3,5 år. Og så ordet venn, det rommer all den tillit, respekt, omsorg som Jesus har hatt for oss i alle disse årene. Forråder du menneskesønnen med et kyss, sier han. Kan du forråde meg, du som satt sammen med meg og de andre i Oljebjerges grotter og hørte meg legge ut dybdene i de lignelsene som folk ikke forstod noen ting av. Da jeg talte det riktig, og jeg sendte dere ut, og du var en av de. Når jeg sendte to og to og to og to, så var du en av de som kom tilbake glade. Og så alt skjedde slik som du sa, Jesus, enda de urene åndene var oss altså lydig i ditt navn. Det var du som var en av dem, Judas, i den indre sirkel, som fikk lov til å komme med nærmest, og komme inn i den type fortrolighet som ikke alle får. Det er ikke alle som får den samme fortrolighet hos Jesus. Det er de som er verdige til å ta imot den. Men her finner du altså et unntak ifra reglene. Så kan man stille seg spørsmålet, hvem kan motstå en slik en kjærlighet som Judas hadde møtt hos Jesus? Det er vanskelig. Hvor hard kan en bli? Men det står en ting, og jeg håper ikke det skal sies om noen av oss. Jeg håper ikke det skal sies om noen av oss. Menneskesønnen går bort, som skrevet her om han. Men ved det menneske, ved hvem menneskesønnen blir forrådt, det hadde vært godt for det menneske om han aldri var født. Ved det menneske, og da er det ikke bare Judas, men ved det menneske, hvem de er, til hvilken tid de er, også i denne endetiden, som forråder menneskesønnen. Det hadde vært bedre om de aldri var født. Bare dette ordet forræder, vi kjenner ordet forræder i Norge, kanskje spesielt knyttet til navnet Quisling under siste verdenskrigen, da han gikk over på Hitlers side, og han var en forræder. Så her er det at Satan innser. Nå prøvde jeg å ta livet av Jesus. Jeg sendte sånn en byrde over ham, at jeg trodde han skulle dø der han lå, bada i svette i den kalde natta, inne i Getsemane lå Jesus, og kjempet. Men når det ikke gikk, og når jeg igjen og igjen har prøvd å ta livet av ham, så er det at Satan på en måte gir plassen til en annen djevel, menneskedjevelen, Judas. Han kommer inn på scenen, og som en soldat på flukt. Har du sett noe sånn
Når soldater, hvis du har sett noen sånne krigsfilmer, liksom, de har fiender når de flykter, men så for å gjøre et siste anslag mot fienden, så hiver de seg rundt, og så fyrer de av med mitraljøsen, eller med børsa si, fyrer de av et siste skudd. Og sånn er det at vi finner Judas i denne stillingen, fordi Satan hadde fart inn i ham. Denne besettelsen, og denne kunnskapen, og denne kraften som det ligger i det, Judas oppreis, gå hen. Denne frekkheten i kjærlighet, den har han fått fordi djevelen får inn i ham. Det er ingen som kan utvise en så frekk kjærlighet at du forråder sannheten med en kjærlighetserklæring. Det burde stå over mesteparten av denne kompromissfylte, religiøse verden. Også dessverre de millioner av tungetalene som har forrådt sannheten. Med et kyss. Med en kjærlighetserklæring. Det var den samme djevelen som etter skapelsen gjorde et opprør imot Gud. Og som fikk med seg 50 millioner engler, antagelig rundt om det tallet, 50 millioner engler, som alle sammen hadde sett Gud skape verden. Der står at morgenstjernen jublet og Guds sønne ropte av fryd, da Gud hang jorda på intet og skapte vannene og fjellene og tok alt frem og sa, la det bli, og så ble det. De stod og så på det, og de frydet seg og priste Gud. 50 millioner av disse fikk altså Lucifer, fikk Satan med seg i et opprør mot Gud. Den samme djevel prøvde nå, når Gud selv, ikke noen andre person, glem de gamle religiøse surre. Det var ikke noen andre person, det var Gud selv som fylte et legeme som han selv skapte. Hans sæd og hans egg lå inni Maria, og hun fødte dette menneskesønnen som Gud ved Jordan fylte med sin ånd. Der så da kom Herrens ånd over ham, og fra da av begynte han sin tjeneste. Men dette hatet Satan, for han så mønstret helt ifra Jesus ble født, og han prøvde å ta livet av han like etter fødselen, prøvde han å ta livet av Jesus. Siden så prøvde han å få de religiøse i Kapernaum, ikke sant, til å styrte han ut for fjellet i Nazaret, var det, til å styrte han ut for fjellet. De ville styrte han ut for fjellet for å ta livet av ham. Og siden så ser vi at djevelen kom og prøvde å friste Jesus, lokke han med et skriftsted til å kaste seg ut for tempeltinden. For han visste dette skriftstedet gjelder ikke sånne vågale religiøse stønt som det der. Så han prøvde å få han til å kaste seg ut for tempeltinden for at han skulle dø nede i steinrøsa. Men Jesus gjennomskua Satan og gikk ikke med på det. Det var den samme religiøse. Det var den samme Satan som for inn i presteskapet og tre ganger tok de opp stein og skulle steine Jesus til død. Men det har altså ikke lykkes for dem. Og så er det at den onde selv, Satan, han tar nå en mann, Judas, som vi leser om her, under 100% kommando, og som svineflokken som styrta og løp det de kunne av full kraft imot døden og drukningsdøden i sjøen, så løp Judas inn i Getsemane hage med full kraft. Med full kraft. Og visste ikke at det jeg går imot, det ikke er og berømmelse og en høy stjerne i den religiøse verden, men det jeg går imot, det er den visse død. Og jeg kommer i døber noen få timer til å henge og dingle i en grein, fordi jeg har tatt liv av meg selv. Han trodde han var på vei til ære og penger og berømmelse, men han var på vei til å henge seg selv. Han var på vei til å ta liv av seg selv. Og som i det han gjør det, rett før han gjør det, vet du, han roper, jeg! Han gikk til presteskapet og prøvde å få omgjort sin handling, men det var for sent. Det var for sent. Nådetiden for han var ute. Og så er det at han roper, jeg har forrådt uskyldig blod. Meget alvorlig ting. Der var noe i hans indre, som blødde. For antagelig så var det sånn som Peter sier, det vi ble hørt, eller det ble sagt til Paulus, ikke sant? Det vil bli det hørt å stampe mot båden. Så han kjente noe på det. Men på forunderlig vis så måtte allikevel skriften oppfylles. Men jeg tror at vi er klar over det, og vi trenger å være klar over det, at skriften må oppfylles. Enten du tenker, jeg skulle ønske at ikke skriften ble oppfylt, men den må oppfylles. Ja. Det er noen av disse jødevennene, og det er vi alle sammen, vi elsker alle mennesker, også Israels folke.
Men noen som tror at hvis det bare nå alt går etter våre bønner og faser og vår bønn for Israel og alt dette her, vårt program for Israel, så kommer altså ikke Hamageddon til å skje. Da kommer Gud til å gripe inn. Det kommer aldri til å skje. Det som Gud har sagt til sitt ord, det kommer til å skje. Ja. To tredjedeler av Israel, de kommer til å bli utryddet, og den endelig siste tredjedelen, de kommer til å bli utsatt for enorme prøvelser. Det er hva Bibelen lærer, som jeg har undervist om i årevis og holder Bibeltime over. Men det er for at skriften skulle oppfylles, men hør at Jesus sier i Johannes 17, vers 12, da er de sin ypperste prest i bønn, så sier han, da jeg var hos dem, Fader, da bevarte jeg dem i ditt navn som du har gitt meg, og jeg voktet dem, og ingen av dem gikk fortapt, uten pint fortabelsens barn, for at skriften skulle oppfylles. Ja. Skriften må oppfylles. Judas, han brøt sitt ord om å følge Jesus. Der står at de sa ja til Kalle, vi vil følge deg. De forlot alt og følte Jesus. Kalle ga ikke bare Judas en vanlig tro, men Kalle førte han inn i det ene av de mest fremskutte åndelige stillingene i Guds rike på den tiden. Han var en av 12, i sentrum av forkynnelsen. Så jo nærmere du lever Jesus, desto mer er Satan interessert i å få tag i deg for at du kan svikte Jesus. Så har du fått et kall og en tjeneste, så tror jeg dermed ikke at du unngår Satans plan med å så kompromisse og ta liv av Jesus og sannheten. Da er du midt i smørøyet for hans angrep. Og når han kommer her, inn i Getsemane, så sier han, «Vær hilset, rabbi!» Hans lepper var myke som fløyel, men inni hans hjerte lå det altså en morderånd. En gudsbespotter, en som hadde solgt sin sjel til det religiøse. Så er det vi ser forræderen, vi ser at han kysser Jesus, og hvis måtte Jesus gå den veien til korset, måtte han gå den veien, kunne ikke Jesus ha dødd i et ærlig bikkeslagsmål, slåss og blodet fløyt med disse, inntil han til slutt ble overmannet og fikk stukket et sverd inn i hjertet. Men han kunne ikke det. Han kunne ikke det. For da ville han ikke ha blitt fremstilt som det villige offer. Da ville han blitt fremstilt som et offer som egentlig ikke ville bli offret, men som kjempet for å slippe å bli offret. Ja. Derfor kunne han ikke gå til Golgata. Derfor kunne han ikke dø på den måten. Ja, så kan man si at skulle han ikke flykte da? Kunne han ikke bare flykte over hals og øre, løpe beina av seg ut gjennom ørkenen for å komme vekk fra disse soldatene og Judas? Han kunne ikke det. Hvorfor kunne han ikke det? Nei, for han var påskelamme, og påskelamme, det var ikke noe man skulle jakte på og ligge på lur på og jakte på. Det påskelamme, det var noen som ga seg frivillig, som ikke opplot sin munn, men lot seg ta, fordi at han var påskelam. Skulle han ikke bare overgi seg der og sier, hallo, hallo, nå gir jeg meg, jeg bare heser det hvite flagget, jeg gir meg over i deres hender. Nei, der kunne han jo ikke det, for da vil det virke som han var med på handlingen og godkjente det de gjorde, så de kunne han ikke. Det er bare en eneste måte, det var at han må forredes av sin venn Judas, sånn som vi leser her. Så her er det vi finner kulminasjonen av fallets egentlig grunnleggende natur, det er å ta livet av Gud selv. Og hvor tid skjedde det? Ja, helt ifra begynnelsen. Men disse første Mosebok 10, da finner du mannen Nimrod, som var hovedentreprenøren under byggingen av Babels tårn. Da finner du Nimrod. Da reiser han en bue mot himmelen og skyter et pil. Han var en veldig jeger imot Guds åsyn. I vår bibel står det for Guds åsyn. Det er så alldeles ikke i pakt med riktig oversettelse. Han var en veldig jeger imot Guds åsyn. Det var Nimrod. Det var Nimrod. Han skjøyd en pil mot himmelen. Leder av Satan, så trodde han kunne drepe Gud selv. Og det hadde Satan prøvd på, helt siden han tog livet av Abel, fordi at Abel representerte Jesus, og et forbilde på Jesus. Abel representerte offeret. Abel representerte Golgata, i det han offret det uskyldige, lytesløse lammet. Så han måtte han ta livet av. Han måtte ta livet av alle som var ordets tjenere. Ja. Alle profetene ble drept. Satan hatet alle som hadde sannhet. Det var de han tok livet av. Og nå er det ikke bare at han går imot de som hadde ordet, profetene, men nå går han imot ordet selv. Ordet som var blitt kjød og tok bolig iblant oss. Det var hatet mot Gud selv.
Vet du, vi leser i Bibelen om mange typer mord. Vi leser om brodermord, slik som jeg nevnte, da Kain tok livet av sin bror Abel. Det var det første brodermord. Så leser vi om kongemord i Bibelen, flere. Og så leser vi om folkemord. Vi leser om profetmord. Og her er det at nå er vi, står vi ansikt til ansikt med noe helt nytt. Det er gudemord. Nå skal de altså myrde Gud selv. Judas, han var predikant. Han var forkynner. Han var uttatt av Jesus til det, en apostel, og han var ikke noen hvilken som helst. Skarer fulgte Jesus. Av disse skarene tok Jesus ut 70. Av de 70 tar han ut 12. Og Judas var en av de 12. Senere, når skarene begynte å forlate Jesus, så sitter der en liten flokk igjen, og blant dem Judas, og så sier Jesus, vil også dere gå bort? Hva sier Judas og de andre da? Hvem skulle vi gå til? Og kanskje du sitter der, som har sagt det samme, hvem skulle vi gå til? Vi har nå satt her og hørt på livets ords forkynnelse. Ja. Så hvem skulle vi gå til? Hvem skulle vi gå til? Men han var allikevel en av de som følger altså sin jævelske far, som i dette øyeblikket hadde tatt kontrollen over ham. Og så er det at det ble sagt om denne Lucifer i Isaias kapittel 14, vers 12. Hvor er du ikke falt ned? Du er falt ned fra himmelen, du strålende stjerne, du morgenrødens sønn. Ja. Så kommer til en viss grad sier om Judas, du er falt ned fra din høye stilling. Du er en av 12 menn i verden som er uttatt av Gud selv til å være en forkynner og være en representant for ham. Så nå har du falt. Ja. Det er det akkurat når han kommer her i Gensem. Prøv å legge merke til. Når Jesus hadde... Når Jesus delte ut nadveren, så sier han, en av dere skal forråde meg. Har du det? Han sier, en av dere, der sitter 12 stykker, en av dem er Judas. Så sier han, en av dere skal forråde meg. Så sier alle som en, inkludert Judas, det er da vel ikke meg. Det er da vel ikke meg, Herre. Det er da vel ikke meg. Det er da vel ikke meg. Han handler på en måte på siden av seg selv. Det er nesten som at, kan jeg virkelig gjøre dette her? Jeg kjenner ikke meg selv igjen. Det er akkurat som noe har overtatt drivkraften i meg. Så nå gjør jeg noe som jeg stiller selv et spørsmål. Det kan da vel ikke være meg som er ute og forråder selve Guds ord. Forkynneren av Guds ord. Det kan da vel ikke være meg som gjør dette. Så... Judas og det som vi leser her, skal straks si amen. Men Judas og det som vi leser her, det viser hvilket jerngrep som Satan kan legge på et menneske. Ja. Bibelen sier, fra hjertet kommer de onde tanken. Hvilken kloak og røverhule som et menneskehjerte kan være, når Satan får legge det inn i sine onde tanker, slik som han gjorde i Judas her. Judas, han levde på en måte et dobbeltliv en stund. Han stjal av pungen, mens de andre offret, så hadde han mer penger enn noen, for han stjal av pungen. Så er det sånn at, så finner vi her, like før forræderiet virkelig står inn for full, så leser vi i Johannes 13. kapittel, at Jesus vasket disiplenes føtter. Det var det som jeg skrev en liten artikkel om her i går, i Facebook, den kan du lese. Og mange var glad fordi jeg skrev det. Om Jesu vaskevannsfat. At Jesus hadde i grunn bare 2 redskaper. Han hadde ikke så mye. Han hadde ingen talestol som han brukte som redskap. Men han hadde 2 redskaper. Det ene var et vaskevannsfat, og det andre var korset. Gjennom det så fremviste han, gjennom forkynnelse, hvem han var og hva han tenkte. Han vasket disiplenes føtter. Bare en time tidligere enn dette at Judas kommer med denne banden inn i Getsemane, i nattemørket, med soldater, og er plutselig blitt en religiøs herrfører og leder. Så er det at en time senere, etter denne fotvaskingen, så er det at Jesus hadde vasket deres føtter. Så sier han, dere er rene, sier Jesus. Dog ikke alle. Dere er rene, dog ikke alle. For han visste, jeg har vasket føttene på en som nok er ren i føttene. Men sannelig nådde ikke mitt rensemiddel inn i hjertet hans. Det nådde ikke inn det. Han er ren utenpå,
Og du verden hvor rene og religiøse folk kan være utenpå. Se hva Jesus har vist med. Så går de rundt som en moder Teresa. De går rundt som prototypen på det mest hellige du kan tenke deg. I klær. Og de er sånn og de er sånn. Men renselsen har altså ikke nådd inn til hjertet. Det er bare noe i det ytre. Du har tatt til deg visse ord som kan gjelde ytre ting. Nei, jeg drikker ikke. Nei, jeg går ikke på kino. Nei, jeg ser ikke på den slags ting. Jeg leser ikke den type romaner jeg. Nei, visst det. Men har budskap fra Jesus gått inn i hjertet? Det er det det dreier seg. Det er bare de rene av hjertet som skal se Gud, sier Bibelen. Og det ønsker jeg å være, og det ønsker du å være. Men renselsen har ikke nått inn til hjertet av Judas. Og så er bare mitt spørsmål her i kveld. Har Jesu renselse nådd inn til hjertet på oss som lytter her i kveld? For all bedrag, la meg kanskje si, all. Men bedraget begynner ofte med en erklæring av sin kjærlighet til Jesus. Tror du når noen kommer imot deg med en vranglære, sier jeg hater Jesus. Jeg hater sannheten. Derfor heller jeg 3 never vann i hodet på en baby og sier i Faderens og i Sønnen og Helligånds navn, nå er du blitt Guds barn i den hellige dåp. Jeg tror de sier at det gjør jeg fordi jeg hater Jesus. De bedyrer at jeg er ansatt og innsatt av Jesus. Ja. Tror du noen begynner å holde en bibeltime? Jeg hører av og til og ser på TV på bibeltimer som de holder her og der og på det. I alle slags kirkesamfunn, og de som skriver sine bøker om bibelske temaer, de begynner som regel med å fortelle om hvor høyt de elsker Guds ord. Men du skal ikke ha lest mange linjer før du skjønner at det kan ikke være sant at de elsker sannheten så veldig høyt, for det skal bare noen linjer til for at de beviser at de tror ikke på sannheten i det hele tatt. Men de bedyr om det. Så er det at du og meg her i kveld, la meg avslutte med at Jesus står inn for oss, inn for deg, står inn for meg i kveld, og sier, elsker du meg? Elsker du meg? Er jeg blant de rene som Jesus har vasket? Men allikevel så er jeg ikke ren. Jeg er blant de som jeg tror er ren, fordi til synelat i nytre kan se sånn, men det var noe i hans hjerte som altså ikke var renset. Er det sånn? Jesus ser det nødvendig å si at ikke alle iblant de som kaller seg rene, er rene. Nei. Men når jeg ønsker at en ransagelsesånd skal gå over ditt og mitt liv, vi er i endetiden, og Bibelen sier de skal ha gudfryktighet sin, men fornekte dens kraft. Jeg ber til Gud, og vi skal be til Gud her i kveld, at om det er en Judas, som bare er nærheten av å prøve å lage en kompromiss med sannheten, som har en eller annen tanke om å gå imot det du vet du burde ha vært for. Da skal jeg be at Gud må stanse deg. For jeg tror, la meg bare si det sånn. Jesus sier, min venn, hvorfor er du der? Hvorfor er du her? Hvorfor er du her? Hvorfor er du sammen med de menneskene? Du var jo sammen med menigheten. Hvorfor er du nå sammen med de andre? Du var jo sammen med min menigheten, sannheten, støtte og grunnvoll. Hvorfor er du nå gått imot det? Du var jo for meg. Judas, hvorfor er du nå blitt imot meg? Nei. Hvorfor? La det lyde et hvorfor over livet her i kveld. Hvorfor er du der du er? Hvorfor tar du de avgjørelsene som du tar? Hvorfor sier du det du sier? Hvorfor har du slått følge med en flokk som du ellers ikke ville ha vært sammen med før? Da vil du være sammen med de som var sammen med Jesus. Nå er du sammen med andre. La meg bare stille deg det spørsmålet. Så er tiden inn i kveld i et lite vekkelsesmøte her i stua. I stua. Så er det et lite vekkelsesmøte som du kan vekkes opp for det faktum at Jesus han er her og sier, venn, min venn, vi har tilbrakt så lang tid sammen, hvorfor er du kommet til denne stilling som du er i dag? Fader, jeg takker deg i kveld i Jesu mektige navn. Herre, du var du som var der i Getsemane, og det er du som er her i stua på Eskedal i dag. Det er du som gjennom ditt ord er inne i de mange, mange hjem i dag. Det er du som nå står overfor mennesker som sitter der i bilen kanskje. Kanskje sitter på sin hybel eller sitter i godstolen i stua hjemme. Og så lytter de til dette. Herre, du er der. Og du ser inn i dyp av hjertet. Og du stiller alle et spørsmål. Hvorfor er du der du er?
Hvorfor har du satt deg selv i sånn en stilling? Du som elsker sannheten, du som elsker å høre ordet. Nå er du en forræder av ordet, og du er en forræder av de som forkynner sannheten. Jeg ber i Jesu navn at du skal stanse et sånt menneske og trykke det inn og vise dem at det er enda et hjerte som slår for dem i ditt bryst. Jeg priser deg for det. Fader, se til alle andre som kanskje ikke i første rekke var berørt av dette spesielle med Judas, men som allikevel lider en eller annen redsel og frykte. Er mitt forhold i orden med Gud? Herre, trykk dem inn til deg og si at jeg elsker deg ikke fordi du er fullkommen, men jeg elsker deg fordi du har valgt å følge meg, og fordi du følger meg, og det er de som følger lammet hvor det går. Det er de som en dag skal følge ham på gaten der oppe av gull i himmelen. Jeg ber for hver og en i Jesu mektige navn. Amen.